Side 320 i kompendiet, kapittel 8, funksjoner med flere variabler. Kapittel 8, side 320. Det er funksjoner med flere variabler. Det har vi faktisk sett litt på. Vi har snikinnført det. Litt noen øvinger, men nå skal vi se mer eksplisitt på det. Og her er bare noen veldig tekniske definisjoner av hva en funksjon med to variabler er. Og jeg definerer en funksjon, og jeg definerer også definisjonsmengde og verdimengde, og det er veldig teknisk. Men verdimengde, det er de tillatte x og y-ene, om input-verdien om du vil, og så får vi ut en output-verdi, og det er verdimengden. Så hvis vi har her noen eksempel, så la oss se på de eksemplene her, for det blir såpass teoretisk at det beste er å se på eksempel. Er det at z er lik f av x, y er lik 2x i andre gange y pluss 3y. Og alle slå opp på side 321 og se på det eksempelet der, for nå skal vi skrive noe som ikke står i kompendiet. X og y, det kan vi se på som inputverdier. Inputverdier, eller det som vi skriver her nå litt tidligere, det er det som er definisjonsmengde. Defmengde. Så det her x og y er input. Så det vi gjør, vi setter inn en verdi for x, og vi setter inn en verdi for y, og da får vi ut en tredje verdi z. Output verdi. Og det kalles verdimengde. Det er det jeg definerer overfor som verdimengde. Og det her er jo sånn som vi har gjort i endimensjonal sammenheng, er at vi skriver f av x, y. Da sier vi det at det som den funksjonen her er avhengig av, altså de variablene som er inne i bildet, det er x og det er y. Her har vi en x, og det er y. Så det er bare de to som inngår. Om det har stått pluss 7 her, så det er bare en konstant, men det er fortsatt bare x og y. Men da får vi ut en tredje verdi, og den kaller vi z. Og da har vi altså tre verdier. Vi har en x-verdi, og en y-verdi, og en z-verdi. Og da lager vi oss ofte et koordinatsystem. System som ser sånn ut. Du har x og y her, og så z der. Så da har du en eller annen figur da, her nå, som ser et eller annet. Det kan være hva som helst, for så vidt. Her. En tredimensjonal. Så denne tredimensjonen, for vi har en x, y og z. Men det vi har hatt før da, det er jo sånn. F av x og x. Og så har vi en kurve sånn. Hvor mange dimensjoner jeg tar? Så her har vi tre dimensjoner, x, y og z. Nå har vi kalt x, og den her har vi ofte kalt y, da har vi ikke det. Så hvor mange dimensjoner jeg har? To, ja. Stemmer. Slik at når vi har en funksjon med for eksempel to variabler,
Da det 1 og 2 der, og så får vi en output-verdi. Så vi har 1, 2 og 3 dimensjoner her. 1, 2, 3 dimensjoner. Og hvis vi har en vanlig... Ja, og det vi bruker å gjøre da, det å sette y er lik f av x på den måten der. Og da har du liksom den ene variabelen der, det er input-verdien. Og så får du en output-verdi her. Så den to dimensjoner. Så hvis vi ser her da, det som en dimensjon da, det egentlig bare en rett linje. Og hvis vi tenker da, en dimensjon, da har vi bare en rett linje. Det er tog går på en rett linje. I hvert fall hvis vi ser på den enkle situasjonen der vi har en jernbanespor som går rett frem. Så kan vi se at tog har liksom bare en frihetsgrad, i hvert fall kanskje mer riktig å si. Men hvis vi ser på et tog som bare går rett frem, så kan vi si at det bare går på en rett linje. Og et plan, så her er i hvert fall xy-planet, det er her. Da kan du gå både til høyre, du kan gå både til den veien og den veien. Så en bil, i hvert fall hvis vi ser på den situasjonen at vi har bare en stor åpen slette, så kan en bil både gå den veien og den veien. Men hvis du har et helikopter, så kan den bare gå den veien og den gangen, og du kan også gå opp. Så det er tre dimensjoner, eller tre frihetsgrader. Hva med dette her? Mange dimensjoner har må til hvor mange dimensjoner må koordinatsystemet ha for å beskrive denne funksjonen her? 1 2, 3, 4, 5, 6. 6 dimensjoner. Greier vi å visualisere det i det virkelige liv? Nei, for den verden vi lever i har bare 3 dimensjoner. Det er bare x og y. Så det å snakke om noe mer dimensjoner enn det, det greier vi ikke å visualisere. Så vi greier ikke å visualisere mer enn 3 dimensjoner, for vi har ikke mer dimensjoner i den fysiske verden. Men det går an å snakke om en funksjon som har mange funksjoner for det. Man begreier liksom ikke å lage en sånn figur som det her av en sånn 6D av en sånn 6-dimensjonal funksjon som dette. Vi greier ikke å visualisere den på den måten der med alle sine frihetsgrader eller alle sine variabler. Men det jeg har lyst til å se litt på nå, det er bare å se hvis du går på 3,23. Så kan vi kan se på det her. Vi ønsker å se på alle de x'ene og alle de y'ene som har en konstant sett. La oss si at den her er 33. At den her er konstant lik 33. Og så ser jeg for hvilke x'er og y'er, kombinasjonen av x'er og y'er, er den her lik 33. Altså en konstant verdi. Vi kaller den her bare for C da, lik 39. C for konstant. Så kan vi visualisere, for da får vi en todimensjonal graf. Så hvis den ene er konstant, så er det bare disse her to vi kan variere x og y. For da har vi satt setten lik konstant, 33. Og det kalles nivåkurva. Har dere hørt om det i økonomi? Nei, men dere kommer sikkert til å høre om det etter hvert. Nivåkurva. Og vi skal ikke gjøre noe stort nummer ut av det. Det vi skal gjøre nå i en time her er nesten bare visualisere ting for å få en tredimensjonal oppfattelse av hva dette her er. Det er hele intensjonen med det vi skal se på her. Så hvis vi har en sånn funksjon, så ser vi at den har 1, 2 der. To dimensjoner, og den tredje setten, funksjonsverdien. Så hvis vi plotter den, så ser den sånn ut.
Men hvis vi tar nå og velger at z-en er helt konstant, for eksempel, jeg hadde en funksjon her nå som dere så, funksjonen her var f av x og y er lik x i andre pluss y i andre. Og så hvis jeg tar en konstant verdi nå, for eksempel 25, så er det lik x i andre pluss y i andre. 25, det er samme som 5 i andre, er dere enige? Men også vet hva det her er ligningen for. Her ser vi at hvis jeg setter z0 i konstant, for eksempel 25, så får vi bare et snitt av den tredimensionale figuren her, og det snittet er en todimensional sirkel. Eller sirkelen er jo todimensional da. Men den er den sirkelen der. Og det der er den nivåkurva som tilsvarer en sirkel med radius 5. Så kan vi gjøre det, for eksempel da, vi kan si det samme som 36, det er jo samme som 6 i andre, eller x i andre pluss y i andre. Da får vi en sirkel som ligger her oppe et sted, med en litt større radius. Og hvis vi da tar kameraet, og så tar vi kameraet og filmer ovenfra og ned, da ser det sånn ut. Der det her er en sirkel med radius 1, det er en sirkel med radius 2, radius 3, og så videre. Så det her kalles nivåkurva, og når vi tar nivåkurva, da går vi en dimensjon ned. Ser dere det? At i utgangspunktet så er den her lik z da, eller ja, z sånn som dette. Og da er det her en tredimensjonal figur, x, y, z, og den ser sånn ut, som en skål. For det er x, y, z, tre dimensjoner. Og da ser vi det her at det er et tredimensjonalt koordinatsystem, x, y, z. Men så ser vi det at nå vil jeg ta den tredimensionale skåla mi, og så tar jeg bare et snitt. Da har jeg liksom bare papir og snitt igjennom. For en konstant sett. Så at den der er lik 25, for eksempel. Ja, hvis du gjør det, så får vi den ligningen. Og nå, den der er konstant. Nå har jeg bare to, x og y. Så da går vi på en måte fra tredimensjoner til to. Og da får jeg en sirkel her, som kan beskrives i et vanlig todimensionalt system. Så nivåkurva er å ha den tredje konstanten, eller variabelen konstant, og gå liksom et hakk ned i dimensjon. Så har jeg lyst til at vi skal gå på 3,25, og dere synes kanskje at det går litt fort nå, men dette her er bare orientering. Og jeg tror at jo mer vi går igjen, jo mer glad blir dere, for det at hvis vi finner på å spørre om noe her, så blir det så lett at det er omtrent alle kommer til å få rett på det, tror jeg. Så jeg tror dere kommer til å si, ja, gå fort igjennom mye, så kanskje vi får mye spørsmål herifra. La oss gå på side 3,25 og se på partiell deriverte. Og der, det eneste jeg vil at dere skal huske på der, er følgende. Når vi er i tre dimensjoner, og vi snakker om deriverte, så gir det mening å snakke om retning. Hva er stigningstallet eller brattheten i den retningen, i x-retning? Og hva er stigningstallet eller brattheten i den retningen? Og da har jeg lyst til å spørre et spørsmål. Vi skal vel se om den kanskje kommer litt senere. Ja, den kommer litt senere. Vi skal bare faktisk ta og google. Ja, la oss se på den der.
figuren der. Det er sånn sadelpunkt, kalles det der. Det er sånn nesten som en hestesadel, sånn som man sitter på hesten. Og da spør jeg, se om vi står rett nå da. Hvis du står den veien der, og ser oppover den veien, hva er stigningstallet den veien der? Opp her. Ok, enig at den brattheten er oppover? Så stigningstallet i den retningen der er oppover. For hvis du går den retningen, så må du gå oppover fjellet. Men hvis vi står der nede, og så går vi den veien i stedet for, altså vi går, ja, hvordan blir det her? Den veien. Er brattheten da positiv oppover, eller negativ nedover? Riktig, den er negativ, ja. Så avhengig, hvis vi står på et fjell som ser sånn ut, så hvis vi går den veien, så er vi på vei oppover, og går vi den veien, så er det nedover. Hva er konklusjonen? Bratthet har en retning. Hvor skal vi skrive det her? Slik at vi skriver det på samme sted alle sammen. La oss finne et godt sted å skrive det her på. Jeg vil faktisk skrive det her på 325 et sted. Enten her oppe et sted, eller her nede med figurene kan dere velge. Men der står det ikke, tror jeg, eksplisitt. Så la oss si det her. Den deriverte. Den deriverte har en retning. Den deriverte har en retning. Men vi vil føye til det her, for hvis vi har bare en sånn vanlig graf, skal jeg til å si. Her. Når vi har bare en variabel, da er det på en måte bare en x-retning vi kan derivere. Så da er det på en måte bare en retning, og da har vi ikke så mange valg. Men her derimot, så kan vi gå den ene eller andre retningen. Slik at hvis vi har en funksjon med flere variabler, det er da det gir mening å snakke om retning. For da har vi flere valg på forskjellige retninger. Derfor føyde jeg til den lille ekstra setningen her. Så skal jeg si litt om å forklare hvorfor jeg er så veldig glad i den der notasjonen her. Hvis vi har, når det gjelder derivasjon, bare lyst til å spørre dere, hvis vi har en funksjon f av x og y som er lik, hva var det, x pluss 2y, og så hvor mange av dere foretrekker den funksjonen å skrive denne måten å skrive deriverte på, eller denne måten å skrive deriverte på? Kaller den 1 og 2. Så bare tar vi håndstrekning. Hvem foretrekker denne her? Opp meg hånd. Oi, det var de fleste. 80% i hvert fall. Så foretrekker den der. 80%. Ja, ok. Hvem foretrekker denne? Ja, knappe 20. Så det er cirka 80-20. Nå skal jeg fortelle dere hvorfor jeg foretrekker denne. Her skal jeg derivere denne funksjonen, og denne funksjonen har to variabler. Men jeg vil først derivere med hensyn på x-en. Altså, jeg skal x-derivere den karen der. Og når du skal x-derivere det dyret der, hva blir en x-derivert av x? 1, ja.
Og hva blir en x-derivert av det der? Det blir... Hva blir en x-derivert av dette? Blir det 2y, eller blir det 0? Opp med hånd som mener blir 2y. Opp med hånd, de som mener blir 0. Det er ingen x her. Det er ingen x her, og da deriverer med hensyn på x når du kjenner noe x der, det er 0. Så neste. Nå skal jeg y-derivere samme funksjon. Hva er en derivert av y av denne? Y-derivert av denne? 0. Hva er en y-derivert av den der? 2, ja. Så den her er lik 1. Og den der er lik 2. Og da har jeg lyst å spørre den 80% som røkk opp hånda i stad. Hva i all verden betyr dette her? Er det noen som kan forsvare æren til dere som var 80% her i stad? Vi lover å rekke opp hånda. Hva betyr dette? Skal jeg derivere med hensyn på x eller y? Begge to? Kanskje ja. Det har jeg ikke tenkt på. Det var et bra forslag. Begge to, ja. Ok, hvis vi gjør det, skal x-derivere både samtidig. Det har jeg aldri hørt om før, men ok. Skal vi se hva det blir? Det blir x-derivere da. Men da må vi definere hva det betyr. Du skal ta hele greia x-derivert pluss hele greia y-derivert. Så da vil jeg skrive at det blir sånn x pluss sånn y. Det er en derivasjon som ikke jeg har hørt om før. Og kanskje vi kan lage en derivasjon og så bli berømt og bli historisk. Men det her liksom gir ikke noe, har ikke noe geometrisk tolkning, så det her har ikke noe motstykke i en graf. Vi kunne ha gjort det sånn da, altså skrevet, det vi ofte gjør, det er å skrive en x der nede. Jeg vet ikke om det var det du spurte om da, men det var noe sånt da, at du skriver en der, og så har du en liten x der. Og skriver en der? Der, ja. Hvis du flytter den derifra til dit, ja, men da må det her tolkes som at du skal derivere x'en med hensyn på hva? Så du bare overfører problemet. Men det vi kan gjøre, og det noen gjør da, du har fortsatt den der nå, men vi skriver en x der. Det er også en notasjon. Men grunnen til at jeg synes den her er så bra da, er det at her sier vi eksplisitt hva vi deriverer med hensyn på. Og i tillegg til det, så må vi også huske den der kjerneregelen, og vi hadde også en huskeregel der på kjerneregel. Skal vi se. Om jeg bare tar og tar bort den her. Bare sånn huske ting på den kjerneregelen da. Hvis du har d f dx, og så da kan vi skrive det som df du ganger du dx. Dette var kjerneregelen. Fordi at det her er på en måte bare en ener. Og det er bare en sånn manipulativ huskeregel vi har på kjerneregelen. Og den, derfor er det bra å bruke den også her. Så derfor, og den her er ikke så enkel å overføre til kjerneregelen. Summa summarum, jeg foretrekker å skrive på den måten. Men hvis dere fortsatt mener at det der er fornuftig, så kan dere gjerne bruke det. Men hvis dere da kommer til en todimensjonal eller høyere funksjon med flere variabler, så må vi da, og skal ha en apotrof, så må vi skrive en x, eller si hva vi deriverer med hensyn på. Og da skal jeg bare hoppe over noe som heter Cobb-Douglas-funksjoner.
For Cobb Douglas-funksjoner, det noe så nyttige funksjoner som vi lærer om i... Har dere hørt om det? Opp med han som har hørt om Cobb Douglas. Ja, og det funksjoner med flere variabler, for eksempel gode 1 og gode 2. Og da det her vi har snakket om. Så den hopper vi over, men vi bare vet om Cobb Douglas, at det ofte funksjoner med flere variabler. Og har også kjerneregel for to variabler. Den vet vi om. Og så går vi helt frem til... Ja, her har vi et sadelpunkt på side 349. Så ser vi at her har vi sadelpunktet vårt. Da det ene retningen har derivert det, og andre retningen har andre derivert det. Så går vi helt til 8-9 på side 363. 363. Og der ligger teorien, men den teorien den er ganske komplisert. Så den hopper vi over. Men vi går derfor bare og lager en alternativt greie som vi har fått utdelt, en handout, og ser på den. Og den skal vi se på, den handouten vår. Handout som tilsvarer kapittel 8-9, skal vi se på den sammen. Hvor mange har prøvd på Lagrange-oppgaver i øving 6 opp med han? 15 stykker kanskje. I hvert fall prøvd 15 stykker. Ja, men det er greit det. Hvor mange har hørt om Lagrange-multiplikatorer før vi startet på det kurset her opp med han? 0. Ok. Men nå kan dere svare ja på spørsmålet når vi er ferdig med kurset. Ja, nå greide jeg faktisk i å ikke få et eksemplar selv her da. Det er ikke et ekstra eksemplar som vi kan få. Ligger på der, ja. Kanonbra. Bra. Og da har jeg lyst til å bare se på spørsmålet. Hva kan Lagrange-multiplikatorer brukes til? Og dere som har gjort oppgaver i øving 6. Er dere enige i følgende formulering? 8-9. Lagrange. Hva kan, og så kaller jeg bare L i da, L for Lagrange. Hva kan L-mult, Lagrange-multiplikatorer brukes til? Lagrange-multiplikatorer kan brukes til bestemmelse av ekstremalverdier, hva det bunnpunkt, eller toppunkt. Av en funksjon med flere variabler, når disse i tillegg skal oppfylle en eller flere bibetingelser. La oss skrive det ned. Svar. L-mult kan brukes til. Brukes til bestemmelse. Av ekstremalverdier. Ekstremal verdier av en funksjon med flere variabler og en eller flere bibetingelser. Dette har jeg lyst til at dere skal vite. Og jeg har lyst til at dere skal tenke igjennom hva det betyr, for hvis jeg har formulert spørsmålet annerledes, og spurt for eksempel spørsmålet hva er Lagrange-multiplikatorer? Da håper jeg at jeg ikke får et svar
Lagrange-multiplikator kan brukes til pam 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 pam. Da håper jeg at jeg får svaret. Lagrange-multiplikator er en metode for å pam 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 pam. Så jeg håper ikke at det blir så mekanisk om dere blir stoppet fem på gata av en journalist eller i andre sammenhenger. Hva kan Lagrange-multiplikatorer brukes til? Det er en metode for bestemmelse av ekstremalverdier av en funksjon med n eller flere bibetingelser. Og la oss se på bare det kort eksempelet da, som var på øving 6. Skal vi se. Der, her er øving 7. Vi skal ikke gå gjennom øving 7, men vi skal bare se på det her. Dosan i Frena produserer dumpere, og for en gitt modell så lages det to dumpere, en A-dumper og en B-dumper, og A er med automatgir og B uten. Kostnaden for å lage en A-dumper X og en B-dumper Y er gitt ved det her. Der X er antall automatdumpere, og B er antall manuelldumpere. Med og uten, og her er kostnaden da, i 10 000 kroner. Og her er gjengen ute i Frena, som lages av store dumpere. Og da har han funnet ut det, da, basert på erfaring, at prisen er gitt ved det her. Og vi skal finne den x-en og den y-en som gjør at det her optimaliserer, eller for eksempel minimerer kostnaden, eller maksimerer inntekten. Og når vi finn løsningen på den her, på oppgave 7. Så, oppgave 7. Så ser vi da at hvis vi produserer 10 dumpere med automatgir og 5 uten automatgir, så er det optimale for å maksimere profitten. For det de også sier, og det her er det viktige, hvis vi går hit, det er det at, skal vi se, hvis vi ser helt øverst der, så skal vi se så alle ser det. La oss se på en begrenset tidsperiode, for eksempel et kvartal, altså 3 måneder. På grunn av begrenset bemanning, som med riktig kompetanse, altså du har ikke ubegrenset arbeidskraft, så greier de bare å produsere 15 dumpere per kvartal. Så den perioden vi ser på, så har de ikke kapasitet til å greie å gape over å produsere. Når du jobber for fullt, så greier du maks 15 dumpere i løpet av et kvartal. Og du kan ikke produsere mer enn det, for det greier du ikke. Så det er begrensningen. Du skal maksimere fortjenesten til dosan ut i Frena, men samtidig så har du begrensningen at du greier ikke å produsere mer enn 15 stykk i kvartalet. Så du skal maksimere en funksjon under en betingelse om at du har ikke mer kapasitet. Og da, kan vi se, har jeg lyst til å formulere dette her på en enkel måte. Så da går vi på Lagrange, og ser her, formulerer Lagrange sin metode for to variabler. Og la oss se på to variabler for å ta det noe mer enn det, det er ikke noe vits, for vi skjønner tegninger hvis du har flere variabler. Funksjonen, for eksempel profittfunksjonen, skal optimaliseres, maks eller min, under betingelsen at vi greier bare å produsere 15 dumpere, C15 altså, i kvartalet. Da skal vi finne det ved å definere oss en sånn Lagrange-funksjon som det her, og der skal den deriverte, altså stigningen til Lagrange-funksjonen som er definert på en eller annen måte, i x-retning være 0, og i y-retning være 0. Så nå er det ikke nok at den deriverte brattheten skal være 0 i den retningen som vi snakker om når det er en dimensjon. Nå skal det være 0 i to retninger. Og det er det store nye i forbindelse med funksjoner med flere variabler. Når vi hadde bare en variabel, så var det bare en retning, så da er det ikke vits å snakke om noen retning. Det er bare en retning å snakke om. Et tog har bare en retning å gå i. Men en funksjon med to variabler, da må vi spesifisere, er brattheten i den retning du mener? Eller den retning du mener?
Og skal vi optimalisere dette her, så må det være null I begge retningene. Og da har jeg lyst til at vi skal bare, og du ser her, vi nødt til å holde oss til den rett, innenfor den begrensningen. Altså, vi har bare 15 dumpere. Du kan bare glemme å produsere 20 dumpere. For du har ikke kapasitet til det. Så du nødt til å holde deg innenfor den bibetingelsen på 15 dumpere. Det du nødt til. Så nå skal jeg bare ta et, nå skal vi gjøre bare en visuell. Nå vil jeg at alle skal ta frem en pen, og alle skal ta frem arket. Og så vil jeg at vi skal diskutere på den første figuren der. Vi skal maksimere f av x på figuren der under den blå bibetingelsen. Så den blå bibetingelsen der, som en del av f av x, vi skal ha den maksen av denne, gitt at vi samtidig befinner oss på den blå. Og er det noen som vil peke på det punktet på den figuren, som maksimerer f av x, gitt at vi nødt til å beholde oss til 15 dumpere I måneden, eller bibetingelsen g av c. Hvor det hen på figuren? Maksimere f. Her åpenbart makspunktet, da. Dette jo makspunktet. Det ser vi. Dette toppen. Kan, det en lovlig verdi? Nei. Så bibetingelsen vår dessverre en begrensning her. Det at vi greier å bare produsere 15 dumpere I kvartalet profittdempende. Det punktet her da, for eksempel, det det som maksimerer profitten gitt at vi må være innenfor bibetingelsene? Det det største verdien f av x kan ha gitt du innenfor den blå bibetingelsen? Det punktet der. Jeg vil påstå at punktet der litt høyere. Det der enda litt høyere. Og det der ganske høyt. Så litt mindre igjen. Litt mindre, litt mindre, litt mindre. Og helt på bunnen. Så hva det som maksimerer? Dette skal maksimeres. Hva det som, hvilket punkt det som maksimerer? Profitten vår, gitt at vi skal være på C. Det det punktet der. Så nå vil jeg at alle skal ta frem en rødpanne eller hva det skal være, og markere det punktet der. Det der maksimerer f av x og y, gitt at du må være på bibetingelsen, samtidig. Det dette punktet. Er dere enige I det? Så skal vi bare bruke stirremetoden her altså. Det vi kan regne på det her matematisk også, men vi skal bare bruke stirremetoden. Dere enige I det? Skal vi prøve NT, den neste figuren? Den litt vanskeligere da, fordi den ikke så enkel å se. Men la oss si at den her skal maksimeres fortsatt. Og det her den røde bibetingelsen. Så hvis vi der på det punktet der, skal vi se om vi greier å forstørre den enda litt mer opp. Så her bibetingelsen. Hvis vi på det punktet her, oi, der, vet ikke om dere ser det. Punktet her. Kan vi få et høyere punkt på funksjonen f av x, y? Så hvis vi en lite insekt som går og kryper på den røde, så kryper vi her, der, der og der. Er noen som har kommentarer på det punktet der? Jeg vet ikke om dere ser det her. Dere enige I at det punktet der ser ut å være det største, eller kanskje det det bak her? Det bak der, hvis dere ser. Helt bak der. Jeg tror det ganske symmetrisk dette der, så jeg tror at disse to punkter der akkurat like høy. Så vi kan velge ett av disse to der. Det det som maksimerer funksjonen, gitt at vi nødt å være på den røde. Og den røde bibetingelsen vi nødt å være på. For vi kan produsere 12 dumpere, men vi greier maks 15. Så vi må være på kurva der et eller annet sted eller under. Så jeg vil påstå at det kanskje her to punkter. Der det ene, altså her.
Jeg vet ikke om dere ser dette her. Jeg greier ikke å... Der, kanskje. Der er det ene. Og der er det andre. Og det er to måter å få optimum på her. Så det behøver ikke være ett unikt punkt. Det kan være to like punkt som er like bra i forhold til profitten. Her da, hvis vi ser på den på siste siden, vi er nødt til å være innenfor den blå, nei, den svarte kurva. Det er bibetingelsen vår. Og vi skal maksimere profitten, og den går som en sirkel rundt sånn. Hvor ligger profitten her sånn nå, cirka da? Ja, jeg tror det var helt rett av USA. Si det høyt. Ja, det er kanskje markert allerede. Ja, ikke helt da. Det er, for jeg tror at det går en sirkel rundt bakom fjellet. Så bakom tror jeg er maksen bakom der. Selv om det er egentlig to stykker her, så tror jeg det er bare en her. Faktisk. Jeg tror det er punktet der. Som er, det er bare ett punkt, for jeg tror det er en sirkel her, så her er det bare ett punkt. Og det er det som er rett bakom fjellet. Det er det som gir maks. Høyest opp i lufta, gitt at du er nødt til å være innenfor den svarte bibetingelsen. Her er Joseph Lagrange. Han levde på 1700-tallet. Så hvis vi bare prøver nå på en enkel ting å google Lagrange-multiplikatorer. Lagrange-multiplikatorer. Der, og så tar vi det på norsk. Og så har jeg lyst til å forstørre opp den her. Lagrange-multiplikatorer. Bruk av Lagrange-multiplikatorer kjennetegner en metode for bestemmelse av ekstremalverdier av en eller flere funksjoner med flere variabler, når disse må oppfylle en eller flere bibetingelser. Hvis dere blir spurt om spørsmålet, hva kan Lagrange-multiplikatorer brukes til? Greier dere å svare på det spørsmålet? Ja eller nei? Hvis dere får spørsmålet formuler Lagrange setning for en funksjon med to variabler, greier dere å gjøre det? Der står det. Og det der er egentlig akkurat det samme som står i kompendiet på 8-9, bare at jeg har satt det på en veldig eksplisitt måte. Så det der er det samme som den setningen som står i kompendiet. Så hvis dere blir stoppet på gata, eller kanskje i andre sammenhenger, og får de to spørsmålene, greier dere å svare på det. Hva er spørsmålet? Ja. Er det med å minimere og maksimere? Det minner jo veldig om linjær programmering, da. Ja. Det minner jo om linjær programmering, og det er helt rett det. Så det her inkluderer også linjær programmering. Så du ser det at legg merke til på alt det vi har lært kommer det til å få bruk for. Enten i linjær programmering som jeg tror i operasjonsanalyse, stemmer det? Ja. Vi har lært om bedriftsøkonomi, makro- og mikroøkonomi i det kurset her nå. Så da spør jeg helt til slutt. Da er vi ferdige med kurset. Vi skal ha øvingstime neste time. Hele neste uke så blir det gjennomgang på tirsdag og torsdag altså. På mandag blir det vanlig øvingstime på helt vanlig måte, for innleveringssisten er 3 på mandag, ikke det? Ja, så mandag er helt vanlig. Men tirsdag og torsdag, da går vi, kanskje vi bruker alle 4 timer nå, vi kommer i hvert fall klokka 12 som vanlig, og da går vi gjennom fjorårets eksamen, kommer vi til å gå gjennom på tavla, og vi skal vise dere hva vi forventer, hva vi vil at dere skal skrive, hvordan de vil at dere skal føre. Og da skal vi prøve å gå gjennom hele eksamenen. Og når vi har gjort det, og dere i tillegg gjør øvingene en gang til, og ikke minst
Nå er jeg ekstremt snill med dere da. Les den fire siden handout her. Nå sier jeg kanskje for mye. Så ligger dere ekstremt godt an i forhold til 18. desember fra 9 til 1. Da er kurset ferdig.